Heisan, heisan alle sammen, og til lykke med 2014. Riktig godt nyttår skal jeg ha. Det er en Halvard Syversen, og driver på mine lurksot nå. Nei, altså, 2014, så må jeg til noe slik nyttårsforsett, rett og slett. Det er klart det er når du har et slik, hva skal jeg kalle det for noe? Jeg har vel... Ja, når det gjelder og lakriser og dette her med å ha fast følge, så har vel det vært like stabilt som, ja, romhjulsværet oppe i kvakket. Det har vært veldig på tå, det har vært finvær med og vind, regn, snø og alt på en gang. Det har vært helt tullet, rett og slett. Så jeg vil prøve å få til litt mer stabilt. Retten og sletten, eller det er altså at det er en slags vintervær har vært i romhjulen da, så jeg vil prøve da å videreføre dette her med salgsøvringen, ja. Når det gjelder meg selv, og dette her om å komme i kontakt med lakriser og alt dette der. Så, men det var det nok om meg, jeg får håpe det også har litt nyhetsforsett, for det er visst veldig viktig å ha skjønt det, for da har du i hvert fall noe du har glemt i 2014 også, for å se det slik da. Og så er det jo det at jeg vet ikke hvordan det har vært med vinterfør og slik oppi at det ikke er romhjul, men her har det vært rett og slett størselig, rett og slett. Jeg har kjøpt meg ny snørok, så jeg tenkte jeg skulle meg som ordne opp foran en campingvogn her i romhjula og sette opp noen fakkelbokser og gjøre litt koselig, men det var jo faktisk fare for grasbrann, var det faktisk fare for, så nærmest dette med flytta ting, det har faktisk vært med svabring. Jeg har svabra mer enn jeg har måka, for å si det slik. Så, nei, i nyttårsforsett mitt i år blir få folk til å glise, fortelle hvordan vi har det på kvakkene, og ikke minst omtanke om andre folk. Så jeg vil på vegne til også på kvakkene si riktig godt nyttår, og følg med fremover. Det hadde jeg sett pris på da. Nå skal jeg inn og ta min kopp kaffe, tenker jeg.